Drivkraften i mitt liv er smerten over at mennesker ikke har lik tilgang på livets goder. Jeg tenker på han vi passerte på handletur i San Francisco. Jeg var på veien i kjøpesenteret med bankkortet trygt i lomma. Han samlet flasker og tøyfiler i handlevognen sin, som han sikkert hadde stjålet. Hvorfor hadde ikke han sitt eget bankkort? Grunnen kan ikke være at han var lat eller ikke flink nok på skolen. Jeg tenker på mayaene som jeg bodde hos for 30 år siden. Et stolt indianerfolk. Men hver dag så jeg menn sitte gråtende på kirketrappen fordi de ikke klarte å skaffe nok mat til sine barn. Frustrasjonen har satt seg i årene mine. Kanskje er det bra. Det får meg jo til å lete etter hvordan jeg kan bidra med noe. Jeg tenker at samfunnets byggesteiner er menneskene, og at vi må forandre vår egen måte å tenke og handle på, innenfra oss selv, for å kunne stille de spørsmålene som virkelig kan hjelpe oss å ivareta hverandre. Jeg tenker at mennesker bærer et sett verdier i sitt indre, og at de må leves i hverdagen for at vi skal kjenne kjærlighet, inspirasjon og overskudd. Først da, tenker jeg, at vi klarer å sette fellesskapet foran våre egoistiske behov. Arunakamiet hjelper mennesker å hente frem sine indre verdier og leve dem. Kultura Bank står for verdier som fellesskap, solidaritet med naturen og likeverd blant mennesker. Kultura Bank støtter derfor tiltak som frembringer livskraft i mennesker, samfunn og miljø. Derfor valgte jeg Kultura Bank.